Laguna Blue her. Jeg er et utvekslingsmonster fra Australia. Helt presist, Great Scarier Reef. Jeg har det dødsgøy med å spille volleyball, dykke og surfe. Hvis det er vann involvert, er jeg en sikker vinner. Jeg kan også snakke med sjøskapninger. Jeg må bruke tonnevis med fuktighetskrem på land for ikke tørke inn. Jeg er kanskje en fisk på land, men vennene mine Draculaura, Frankie og Claudine får meg til å føle meg så hjemme. Sjekk ut noen av de fantastiske eventyrene vi har hatt sammen siden jeg kom på land. Dagens time, disseksjon. Stakkars små grønne venner. Har vi ikke alle hjerte? Flyter ikke det samme grønne blodet i årene våre? Dette er for galt. Frankie, jeg trenger hjelp. Den er grei, Laguna. Jeg gir deg gjerne en hånd. Hei! Bare rolig. Nå stikker vi. Hei! Hvor er alle sammen? Timen er over. Godt jobba! Hvor er de? Jeg fant et sted de kunne kulen. For å overleve denne testen, må dere unngå at eggbabyen deres knuser i en hel uke. Noen sprekker, og dere stryker. jeg elsker egg. Få det, flammegutt. Først må jeg pynte deg full makeover. Letteste oppgave ever. Dus, gjør greia di. Egalt. Det går bort på en uke, eller? Jep. Kanskje dere skulle bytte partnere? Hvorfor sier du det? Alle vet at sjømonstre er dårlige foreldre. Helt feil. Det er en gammel fiskeskrøne. 7 dager uten sprekk eller stryk. Han er bare antifibium. Men vi skal vise ham. Vi skal være de mest fantastiske foreldre ever. Søt, hva? Aha, en sprekk! Dere stryker! Filleren, jeg skjønner ikke. Vi gjorde jo alt rett. Hvor kommer disse fra? Dragerede på toppen av biblioteket. Hei, vårt er det eneste som har klekket. Jeg visste vi var supre foreldre. Så, hva fikk du på stilen din? Læreren sa han måtte treffe foreldrene mine for å snakke om det. Hva? Nei. En monstersamtale? Det vil ta dem en evighet å svømme hit. Man kaller ikke inn til en monsteravtale med gode nyheter. Ikke? Du må ha trynet helt. Kanskje du må gå trynet om igjen? Læreren, det er krise. Jeg har jo ikke en sjans. Stakkars deg. Enig, hva kan vi gjøre? Hei, jeg har en idé. Han trenger jo bare se et familiemedlem, hva? Så, la oss si ham det. Ikke meg. Vi går alle i den klassen. Han kjenner oss igjen. Så hvem? Ok, Slamon. Husk nå at du er Lagunas kjære tante Tannic. Ja, og du har 2 havhester som heter Roger og Blinky, og du bor down under. Andø! Du er i Australia, så jammer du med en aksang. Klar? Hvorfor er Slamon kledd som et sjømonster? Monstersamtale? Hæ?
Ja, nå trenger du ikke å vente på å finne ut hvor ille det er. Hva? Jeg vet dere prøver å hjelpe, men hvis jeg hadde problemet før, så blir jeg i hvert fall utvist nå. Du må være så stolt av Laguna. Hun er min beste elev. Beste stil ever. Hadde ikke ventet det, nei. Ikke sant? Jeg sa jo det var gode nyheter. Det smykket er skummelt nydelig. Jeg vet, er det ikke fint? Claude ga det til meg. Oh, kan jeg få prøve det? Ok, bare vær forsiktig. Nei, det havnet på dypet. Jeg er så lei for det. Jeg skal få tak i det, jeg lover. Nei, du forstår ikke. Det er på dypet. Det er borte for alltid. Så, hva er alt dette snakk om dypet? Jeg mistet kjedet til Draculaura ned der, men jeg skal hente det opp igjen. Ingen går ut i på dypet. Hvorfor blir alle så rare når man nevner dette dypet? Sa du dypet? Frankie, bassenget på Monster High er det dypeste i verden. Ingen vet hva som gjemmer seg på bunnen der. Vel, jeg hopper uti. Dette er min skyld, og jeg skal ordne opp. Du trenger ikke gjøre det. Jeg får bare si til Claude at jeg visste det! Nei, jeg skal fikse dette her. Hvis du drar, så blir jeg med deg. Jeg skjønner ikke hva folk er så redde for. Dette dypet er ganske fint. Se på den blomsten. Det er ingen blomst. Svøm! Smykke! Vent! Den stakk inn her. Den har en hel haug med ting. Hei, du! Gi meg smykke tilbake! Frankie, det er ikke verdt det. Frankie! Vet du ikke at du skal la monstre med bolter være i fred? Så gi meg det skjedet! Tusen takk! Ved å jobbe sammen overvant vi frykten og gjorde hele skolen en tjeneste. Ser du? Stilig! T97X4-kalkulatoren min! Jeg trodde aldri jeg skulle se deg igjen, kjære! Nei. Perfekt! Kjempefin! Laguna, gjør deg klar for ditt livs date! Hei, mamma! Hei, pappa! Jeg skal på en date med Laguna. Jeg vet hun er en sjøskapning. Jeg vet hva de sier om dem, men Laguna er ikke sånn. Hun er fantastisk. Hun er annerledes. Dere har alltid sagt at sjøskapninger er ondskapsfulle skapninger. Men Laguna er den søteste, mest omtenksomme jenta jeg noen gang har møtt. Stakkars små grønne brødre, slår ikke hjertene våre i takt? Flyter ikke det samme grønne blodet gjennom årene våre? Dere sa at sjøskapninger var illojale og bedragerske. Men Laguna er den mest trofaste og beskyttende venn som jeg noensinne har hatt. Jeg prøver så hardt. Det er det som ødelegger for deg. Nei, Domrian. Vær naturlig. Vær deg selv. Da går det så bra. Ja! Gulia er virkelig briljant, det. Du er ikke for dum for Gulia. Vel, jeg skal gjøre dette godt igjen. Hvis du drar, da drar jeg med deg. Fordi vi samarbeidet, bekjempet vi frykten vår og gjorde hele skolen en tjeneste. Hva? Dere klamrer dere fremdeles til de gamle utslitte fordommene? Dere tar feil angående dette, men jeg kommer ikke til å slutte å treffe henne. Så dere må bare klare å takle dette. Ops! Jeg glemte noe. Ok, ha det. Jeg kommer tidlig hjem. Unnskyld for at jeg er sen. Har jeg gått glipp av noe? Nei, jeg skulle akkurat til å spørre hvor mye Sirena lengter til nyhavsaften. Hva er det? Vet du ikke det? Du er jo en havfrue. Halt havfrue. Mamma er havfrue, og pappa er et spøkelse. De gjør absolutt alt de kan for at jeg ikke skal føle meg presset i noen retning. Nyhavsaften er jo den største havfruedagen i året. Finneballkampen er alltid like morsom. Men festen
begynner virkelig når dansen starter. Det høres jo kjempekult ut da. Så du synes det er kult? På Minotaur-dagen gjør vi ikke annet enn skallekamp! Jeg synes fortsatt Nyhavsaften høres stilig ut. Det minner litt om Chainsgiving. Hva er det? Når vi har hengt dekorasjoner i Chainsgiving-treet, så pleier vi å spise en stor monstermiddag. Jeg ante ikke at det fantes to så stilige feiringer. Det kommer til å bli så bra å feire begge to. Da har du flaks. Min er i kveld. Oi, sånn. Jeg synes du skal feire med Laguna i kveld. Nei, jeg ser jo hvordan du lengter etter å være med Sirena i helgen. Jeg synes absolutt du skal feire med Spectra. Er ikke Sirena med deg? Jeg trodde hun var med deg, ja. Sirena! Sirena! Juhu! Her er jeg! Vi har lett etter deg over hele skolen. Hvorfor har du ikke kommet til noen av oss? Jeg var opptatt med alt dette! Oi! Ja. Det minner meg om Nyhavsaften. Og Chainsgiving i en herlig mix! Det er en fusion, akkurat som meg. Og det beste av alt er at vi alle kan feire sammen! Laguna. Tenk at dette er siste trening før jeg drar på monsterutveksling. Du kommer til å få det så fint på skolen i Morbrid. Men jeg kommer til å savne dere så mye. Spesielt Gil. Den nye jenta Lorna har noen store luffer å fylle mens du er borte. Hei, Gil. Blir du med meg og shopper ettermiddag, eller? Gil, du lovde jo å hjelpe meg med den saken. Ja, saken. Er det ok? Så klart. Takk for at du er så forståelsesfull. Wow! Gil og Lorna gjør ting sammen, og det er greit for deg. Ja, hvorfor ikke? Ja, du er sjalu. Skikkelig sjalu. Super, skikkelig, mega, giga sjalu. Du tar det! Jeg skjønner, Sirena. Wow! Så, du er sjalu. Det er klart jeg er det! Unnskyld. Det er bare det at Gils foreldre hadde frydet seg om han dumpet meg og ble sammen med en ferskvannsjente som Lorna. Kan du ikke bare spørre ham? Da viser jeg bare at jeg ikke stoler på ham. Noe jeg gjør. Eller... Vi følger etter dem, ikke sant? Å jo, klart vi skal. Jeg klarer ikke å høre hva de sier. Det er det samme om vi er fra to verdener. Vi hører sammen. Laguna! Sirena! Gil! Sirena! Hva gjør du her? Laguna vet alt om hva som foregår her. Vet Laguna om Finn? Akkurat! Hva er Finn? Lorna saltvannskjæreste. Så klart! Hei, Finn! Finn er en saltvannshavmann, og jeg er en ferskvannsjente. Som meg og Gil. Han hjalp deg med å finne ut hva du skulle si til ferskvannsforeldrene dine. Ja, jeg har prøvd å finne en måte å si det til pappa på. Unnskyld for at jeg lånte Gil fra deg så lenge. Merker det nesten ikke. Så hva gjør dere her nede? Jeg ville bare gi deg... denne, så du hadde et minne om meg. Finn. Hvis Gil og Laguna får det til, bare vet jeg at vi klarer det også. Nå lar vi dem være i fred. Gil, skulle ønske du kunne sett hvor vakkert det er her på Donkey Shot High. Det er bare helt dødskult. Ja, jeg visste du ville like deg i Morbrid. Ja, men jeg savner deg sånn. Jeg savner deg også, Laguna. Men hei, jeg har jo i hvert fall skjellet som et minne om deg. Blodgud sa vi kunne ha blomstringsdansen i hagen. Skjønte jeg ikke at det betydde at vi måtte jobbe i hagen. Kom igjen, Cleo. Det er ikke så ille. Bare se der ut, og se hvor glade alle blir av plantene. Forsiktig, Lorna.
Det er den sjeldneste planten i hagen, likblomsten. Den blomstrer bare hvert 1300. år. Og det får vi oppleve i kveld på blomstringsdansen. Skulle bare ønske Laguna var her og kunne oppleve det med meg. Ja, det er sant. Hun er fortsatt i Madrid. Gil, jeg vet hvordan du har det. Jeg sakner kjæresten min hjemme i Rottland. Mens vi snakker om sola, jeg må dra! Lorna! Det er fra kjæresten hennes. Han gjør det slutt med henne. Hva skal vi gjøre? Det er ikke nå hun skal sitte hjemme og sture. Hun må komme på dansen, og vi skal sørge for at hun får en perfekt kveld. Operasjon støtte vår bestie McNessie er i gang. Lorna, det du trenger nå er litt kvalitetstid med monstervennene dine. Og Gil-vennen din. Jeg kommer ikke ut. Hvilket desastre! Lorna, vi har satt sammen et dødsbra venninnekrisekjærlighetssorgsett. Med revitaliserende sminke, 4 årganger med Monster Beat-magasiner og den største iskremshaken vi fikk tak i på kort varsel. Nei, takk. Vi går glipp av likblomstblomstringen. Jeg vil gjerne prøve noe. Lorna, kan jeg snakke litt med deg? I kveld er det blomstringsdansen, og jeg tenkte du kanskje ville bli med meg på dansen. Du vet, som en venn. Det er veldig søtt av deg, Gil. Laguna er veldig heldig. Ja, jeg blir med deg på dansen, som en venn. Men jeg har ikke noe å ha på. Tilbake! Vi har en jobb å gjøre! Og her er movie jeg kaller Sjø on Slide. Gil. Takk for at du overbeviste meg om å bli med i kveld. Det hjalp å være her med vennene mine. Og endelig får vi se likblomsten blomstre i kveld. Jesp! Vet dere hva? Jeg har sett en, og tro meg, likblomsten stinker. Ikke vær så visna, Cleo. Likblomster skal jo være en av de fineste blomstene i verden. Det er bare så trist at Laguna ikke er her for å... Gil! Hva er det som skjer? Se hvem som er tilbake igjen, dere! Lite god stemning. Gil, hvordan kunne du? Laguna, jeg lover deg. Det er ikke sånn det ser ut. Det ser ut som at Gil gikk med Lorna McNessie på blomstringsdansen. Ok, da er det sånn det ser ut. Laguna, jeg kan forklare. Nei! Jeg har kommet hele veien hjem fra Morbrid bare for å overraske deg på dansen. Og så kommer jeg hit og finner deg dansende med en annen jente. Jeg må vekk! Laguna! Likblomst! Det begynner å blomstre! Etter 1300 år! For håpet det ikke ligner på den forrige blomstringen jeg så. En grusom stank! Laguna, jeg fulgte bare Lorna til dansen som en god venn. Kjæresten hennes gjorde slutt med henne, og hun trengte en til å gyse opp dagen litt. Skjønner du? Det var jo veldig snilt av deg. Jeg er lei for at jeg lagde en scene, men jeg hadde et bilde i hodet av hvordan kvelden skulle bli. Overraske deg, og kaste meg i armene dine, og se likblomsten endelig blomstre. Himmel og hav! Likblomsten! Gil, vi går glipp av det! Jeg vil mye heller være her sammen med deg. Gil, kom da! Nå skjer det! Det er noe inni den! Noe. Eller noen. Det er en jente! Det er ikke bare en jente. Velkommen til Monster High. Du er vår æresgjest. Det er Amanita Nightshade. En fest for meg? Dere trengte ikke. Eller, det gjorde dere vel. Jeg er jo ganske spesiell. Cleo the Nile. Lenge siden sist. Kjenner dere hverandre? Vi kan vel si at Cleo og jeg har en fortid sammen. Vi var gravvenner for evigheter siden, bokstavlig talt. Det er en lang historie.
Stakkars Cleo. Ser at du fortsatt er veggpryd. Ingen date til dansen. Å, nei da. Dette er kjæresten min, Deuce. Hallo, du, kjekken. Hallo? Cleo, er det greit at jeg låner ham en dans? Du har alltid vært så god på å dele tingene dine. Cleo, hva skal jeg gjøre for noe? Kan jeg få denne dansen? Og alle danser fra nå av? Så klart! For en blomstringsdansker! Neste! Har hun ropt meg opp? Nei for det. Jeg snakker ikke zombie. Cleo signerer sårboka din nå. Hei! Fikk akkurat sårboken min. Vil dere se på den? Vi ser rå ut! Kanskje senere. Vi må lese til biologieksamen. Jeg har pugget alle grunnstoffene i baklengs rekkefølge. Vil dere høre? Jo, jeg er for sent til den greia der borte. Hei, gratulerer! Det er noen fete bilder av dere i sårboka. Er ikke det topp? That's cool. Ser ut som stjernene våre har kommet. Jeg lagde en stor utbrett bare på deg og Gil. Alle må få vite hvilket superteam dere er. Og nå vet de det. Det var hardt arbeid å signere alle de bøkene. Berømthetens pris. Herr Rotter, du får utdødde språk til å leve igjen. Ja, jeg lærte dem faktisk på det originale. Hva? Frøken Denil, hvis du har tenkt å bruke dem til et eller annet avslutningstull, anbefaler jeg deg sterkt å revurdere. Aner ikke hvordan de havnet her. Du må holde et øye på den skremmegjengen, herr Rotter. Denne er favoritten min. Gil, hvilken liker du best? Jeg vet ikke. Alle er grusomme. Enig. Hun skulle ikke ha brukt fisheye-linse. Ikke det. Jeg må fortelle deg noe. Ok. Jeg fortalte aldri foreldrene mine om oss. Løy du til meg? Hvordan kunne du? Du vet hva de mener om saltvannsfolk. De truet med å sende meg til undervannskostskole hvis jeg fortsatte å være sammen med deg. Jeg hadde ikke noe valg. Jeg kommer for sent til den store prøven. Laguna, vent! Ned med blyanten! Send besværelsen fremover. Hvordan gikk det? Satte spikeren i kista, søster. Råtne gruffalo-egg. Planlegger skrekkgjengen noe jeg burde kjenne til? Nei, lærer. Jeg aner ikke hvor de kom fra. Sier du det? Jeg tror jeg kan fikse dette. Skal du fortelle folka dine om oss? Nei, jeg lar bare være å vise dem sårboka. De trenger ikke å vite. Enten er du enig med dem eller ikke. Og hvis ikke, må du gjøre noe med det i stedet for å oppføre deg som en vettskremt dingo. Jeg kjenner deg jo ikke lenger igjen. Jeg trenger bare Gil og Laguna, og så har jeg alle signaturer. Hei, du mistet denne. Vent, den er ikke min. Hva er det? Oppskrift på stinkbomber. Rart. Hva om jeg forteller dem det, og så sender de meg bort? Da mister jeg deg for alltid. Ikke gjør det for meg. Gjør det for deg selv. Du kan ikke la deres fordommer styre livet ditt. Kan du skrive i såreboka? Klart. Dette er første året de legger ut en utgave på internett også. Hva? Ja, de sender den til alle foreldrene. Er ikke det kult? Jeg syns det er. Hva syns du, vennen? Thank you.